På Budord i Løiten Almenning har det vært heksefestival i sommer. Og bakgrunnen for festivalen er bygd på mytene om heksene på Gittvolla på 1500-1600-tallet. Festivalen samlet noen hundrede mennesker, og her var det både små og store hekser. Denne heksefestivalen er jo en start på noe som vi håper skal utvikle seg. Vi ønsker å skaffe oss enda mer kompetanse, kanskje utvikle skuespill, og sette mer fokus på faktisk hva som skjedde på Gittvolla for noen hundre år siden. Så dette her er rett og slett bare for å komme i gang og si at ok, vi tenker på Gittvolla, og vi tenker på de som kanskje måtte lide en gang i tiden. Ettersom denne festivalen ble arrangert midtsommer, hadde arrangøren ordnet med eget sankthansbål. Vi har akkurat fått fyr på det. Jeg tror det brinner på litt flere. Det brinner på vattnet som er mer. Så vi har greit å få ordentlig sankthansfeiring. Ellers kommer jeg direkte fra Gittvolla. Ja, den turen vi har hatt opp på toppen dit. Så det er en 42 personer til på gang hitatt som har vært oppe der, avdekket det minnesmerket som vi innvigde da i dag. På festplassen var det underholdning med blant annet dansende hekser. Og for ordens skyld var heksene ikke fra Bloksberg, men fra Løten og Stange. Og så var det heksefestivalens beste kostyme og hederspris. Gratulerer så mye. Stor applaus. Sånn. Hedersprisen er tildelt Gete Sara for hennes evne til å underholde andre med sang og underholdning i 85 år. I 1975 hadde hun sin første TV-opptreden. Hun platedebuterte som 83-åring. Og er med dette Norges eldste platedebutant. Gjennom sitt virke er hun inspirasjon for andre. Hennes fokus på humor og latter er viden kjent. Med sitt bevisste valg om å bruke glede og latter som drivkraft i hverdagen, så gir hun en viktig budskap til alle mennesker rundt henne. En god latter forlenger livet og gjør livet til et bedre sted å være. Tusen takk. Tusen takk. Dette var litt for mye fine ord, synes jeg. Jeg er ikke så bra. Men jeg er veldig takknemlig for å få en sånn pris når jeg er i Løten. Jeg får ikke takka nok. Nei. Så her har du... Denne må jeg henge over senga mi, tror jeg. For der er jeg som regel alene, da. Jeg legger meg så sjeldent siden jeg ikke har noe kar å ringe med. Dette her skal vi utvikle hvert eneste år. Dette her er første gang vi gjør det. Vi ser jo det at ja, logistikkmessig så kan vi kanskje gjøre noen ting litt bedre til neste år, men det er jo dette her du lærer av. Men du må jo begynne ett sted, så vi får ta ett steg av gangen.